Hei, velkommen til 17. episode, blir det jo, for det er den 17. i dag, ikke det? Jo. Desember, og 17. luka i kalenderen min, jeg pønter meg. I dag er det 3. søndag i advent. Jeg lovde jo i går at jeg skulle pønte meg litt. Jeg har litt lyd i ørene mine. Så når jeg spiller julesanger nå, så kan jeg bare... fra min egen rytmeboks. Det er sinnssykt mye lyd på det. Jeg håper ikke det forstyrrer videoen så mye. Ja. Det er 3. søndag i advent. Jeg har tent 3 lys i dag tidlig. Koste meg med kaffe, pepperkake, så på litt Christmas-vlogg jeg så ifra hos Skovstryk, og så har jeg sett på sikkert ikke var det første jeg sa det. Skjønner du? Det er helt gale der i dag, altså. Jeg så på Skovstryk i hvert fall. Jeg så på Annette K og Ren Perlestryk, sorry. Og så har jeg sittet på Strykorama og Anne i dag. Det gjør jeg alltid på søndagene. Det er så koselig. Og nå er det jo fortellingen om Ruth og Edna. Så hvis ikke de ser på Strykorama og sånn, så må de inn og se. Det er kjempekoselig. Jeg har jo ikke noe sånn utpreget julegenser, men den er noe litt sånn rødt, rosa ting. Det er viltlivgenseren min. Så jeg også har brukt restene av på Vertices Unite-skjølet mitt. Ja, jeg tenkte at jeg kan få se alle fargene i dag. Men luko i dag. I dag er det jo en sånn ekstra ting nede i også i den treia. Hva heter det? A useful... spinster. Spinster. A useful spinster. Spinster. Spinster betyr... ja, hva vil vi ha sagt av pepper med? Kanskje? Ja. Jeg skal komme tilbake til det. Nå skal de få se alle fargene jeg har fått hittil. Jeg skal prøve å holde opp alle. Da kan jeg ikke prate med de kan. Akkurat da. Men... mye om jeg klarer å fikk organisert dette på et vis. Det var litt styr med disse kleshengene, men jeg hadde liksom ingen annen måte å henge dem opp på. Her var altså det første søndagen her hittet. Første luko. Det var ikke første søndagen, det var første luko. Men, har du sett? De er jo utrolig fine, da. Synes jeg? Vakkert, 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 vakkert. Jeg skulle liksom prøve å holde det i sånn fint samler, så henger han, men... Det ble egentlig mest styr, tror jeg. Og så ser jeg, de ser vel hengerne mer enn de gjør... Det er jo den som var i går, den som var han Mr. Mosley. Og da kan jeg si litt grann... Jeg skal bare legge det seg frem her i sengen. Jeg skal si litt om den som jeg fikk i går, for jeg sa jo at jeg skulle korrigere meg selv litt hvis det var når jeg fikk vete fasiten. Eller fasit er det jo faktisk, fordi at det er hos farga, så sender meg helt til hos Skavstrik og forteller hvordan hun har tenkt fargene. Han, Mr. Mosley, var jo da at han mistet jobben sin, og det var en sånn kind of grå tid i livet hans. Mens han drev på med å veiarbeide, så ble han jo litt skitten. Så jeg var jo inn på det, men ja, det var i hvert fall det hun hadde tenkt på. At det var en grå periode i livet til han. Mr. Mosley. Jeg ser på kommentarene at det er jo faktisk noen som begynner å se på Downton Abbey. Og det er jo kjempekjekt da. Jeg skal prøve ikke å lage alt for mye spoiler-alerter, men noen blir det, fordi at... de som hun har
Disse hårde farger er jo basert på episoder som er i, eller som skjer i serien. Så det er litt spoilere vil det bli. Men jeg håper ikke det blir alt for ille da. Og så håper jeg at denne skramlingen på svarstepan ikke er alt for ille. Det var ufattelig mye lyder i. Jeg skal i hvert fall ikke ha disse her på julaften, tror jeg. Vi får se. Det var litt kult, ja. Men øynene mine var jo fantastisk fin, var ikke det? Var litt skjønn med sånne øyre. Kanskje ikke så veldig julite, men den røde sløyfe, ja. Passer nesten håret, da. Sånn, i hvert fall, jeg har jo en sånn litt lysere datter, så er det litt lysere her, så det matcher nesten litt. Ja. Jeg har gjort det kun for dere. Bare pyntet meg for dere, altså. Sånn at de vet. Kan vi gå tilbake til denne A Useful Spinster. Jeg og mor er Edith. Edith er den mellomste datteren. Og hun er... hva skal jeg si? Jeg synes hun er litt... stakkarslig. Går det an å si det om et menneske? Uten å være alt for stygg. Jeg synes hun er litt... Og jeg er litt sånn, åh, hva synd det er meg, fordi at jeg har ikke noen kjærest, alle andre, liksom, alle, eller de søsknene hennes får det til, og liksom, alle, og jeg er litt sånn, ja, og jeg er litt sånn sydig, da. Litt, og jeg er litt stakkarslig, det er litt lite tak i henne, synes jeg, da, på en måte, men, det er vel kanskje jeg som syns mest. Jeg har glemt å ha et mascara på meg. Jeg kunne ikke ha et mascara på meg når jeg gikk ut i dag. Fordi at det regner jo så himmelen åpen og vel så det tror jeg. Jeg skal legge ut noen bilder på slutten. Nå blir det litt sånn, by the way. Jeg skal legge ut litt bilder på slutten. Med noen merker som er nede om oss. Så det er vanligvis en mark, liksom. Nå er det... dam. Det var masse ender der. Og, ja. Men da skal jeg legge ut et lite bilde om. Sånt, sånn at de får litt inntrykk av hvor mye vatten det faktisk er kommet. Jeg er veldig glad for at vi kjørte i går. Hadde vi kjørt i dag, så vet jeg ikke om det hadde vært like trygt. Eller i hvert fall. Når jeg ser ut nå, så er det jo grått. Og det blir ikke lyst. Jeg tenkte, i dag skal jeg prøve å filme mens det var lys ute. Men... ja, det blir jo liksom ikke mer lys. Så da, tilbake til... ja, vi skal få se bilder på slutten. Jeg skal legge litt bilder på slutten ifra turen vår. Eller litt videos jeg har tatt på turen. Og det var... jeg må jo si det at jeg og han Trond, som var med, vi elsker jo å gå ut i sånt vær. Så vi traff vel faktisk ikke et menneske ut i dag. Men vi har vært enkle, og vi har sydvest på oss, og jeg synes det er helt digg å gå ut i sånt vær som dette her. Og så er det jo så vanvittig deilig å komme inn igjen, og få av seg våte renkle og sånn, og få på seg pyjamasbukser som sitter her. Da burde jeg jo ikke si at jeg gjorde det, men jeg har altså da pyjamasbukser, og så har jeg tjukke sokker. Og det er helt utrolig digg på en sånn søndag. Ja, så det var litt uten tilbake til jo stakkarslige Edith. Ja, hva skal han si om Edith da? Det som gjør at eller setningen her er jo at når hun skal gifte seg med hva er det han heter? Han sa etter... nei, det er doktoren. Jeg vet ikke, jeg ikke hva han heter, men han er veldig mye eldre enn hun. Og så han... ja, en handicap, det gjør jo ingenting, liksom. Det var ikke det. Men han går med en armen i fatle, for han tror det var skadd i krigen, kanskje.
Det husker jeg heller ikke helt sikkert. Men anyway, hun skal gifte seg med han, og hun er jo så happy, for nå er det endelig hos sin tur. Og han er... De har jo ikke så mye til felles, eller liksom... Så det skjer jo på en måte tydelig gjennom at han skal gifte seg med henne, fordi at det er... Hun er... Ikke den eneste som vil ha han, men liksom, ja, han er jo ikke unge lenger, har vært gift før, og ja. Men på vis så er jo at han forlater jo Valtere, så det er jo liksom, oh my god, og Edith går jo helt i kjelleren. For som sagt, hun er, det, jeg skjønner jo at hun blir leise. Alle er jo leise på hos sine vegne. Fordi at hun blir forlatt på alt det, og det er jo ikke noe stas. Og han kunne jo sikkert ha sagt det fra før. For han er jo ikke like forelsket som hun er da. Men hun synes jo at livet er helt forferdelig. Ingen har altså felt som hun har da. Og ja, men samtidig så tar hun seg jo sammen litt grann og står opp. Om morgenen, og da er det det å si at hun er bare en useful spinster. Og det vil si at hun er en brukbar pappa meg, eller det eneste der hun er brukende til på en måte. Hun kommer aldri til å bli gift, og ja, så hun er jo litt sånn der på siden, ja, det synes jeg meg, jeg kommer aldri til å bli gift, eller det. Hun er den søstre som jeg på en måte sliter litt med, fordi at hun er så, det er så lite gutsy i forhold til de andre søskene, og ja, det er ikke taket jeg på noen så helst, altså, men heldigvis hun vekser litt utover i serien. Så det er ikke altså kanskje begynner å se på nå, og synes litt sånn at hun er litt sånn, samme som meg, så vokser hun litt på deg etter hvert, og jeg har i hvert fall gjort det på meg da. Ja, nå kan vi åpne og se. Eller, jeg må jo gitte farge. Enten så er det brude... Men jeg tror ikke det er brudekjolen, for den, den er jo veldig lys da. Men også, når hun sier denne setningen, så har hun jo nattkjole på seg, eller sånn, og da står hun opp. Og den også er jo ganske lys. Og Anna kommer inn til henne og sier at, eller det er hun som sier til at I'm just a useful spinster. Og Anna tar opp, finner det diadem og hatt nesten like fin som mitt. Nå er hun gift å si. Den ligger på gulvet da, og bare hyft på gulvet. Så kanskje det er noe sånn sølvaktig kanskje, eller... Jeg vet ikke. Det var litt vanskelig å gitte denne. Vi får bare åpne og se. Og så har jeg en sånn ekstra ting oppi. Og jeg har jo fått disse to. Den fikk jeg første gangen. Da var jeg vel med og Violet. Og den var da med og Sibyl, tror jeg kanskje. Og har jo liksom sikkert prøvd å ha noen personer på en måte. Så det skal bli spennende å se. Men se den først da. Da kan det jo hende jeg får en liten hint om hva farge faktisk ser andre. Men for jeg har jo matchet litt da. Så det er nesten litt juksing. Nei, det er ikke juksing, sant? Nei, jeg har lov til å gjøre det. Ja. Og hvis, jeg kan ikke ta den ut av, liksom, hvis denne skal være en som skal gjenspeile det som jeg tenker om fargen, så er det sånn, jeg skal ikke snakke bak, hvis jeg skal gjenspeile fargen, ja, så er det sånn,
den mørka perla er jo på en måte rommet eller stemningen på en måte. Hun er jo lei seg, og her er jo nattkjolen og brudekjolen. Og, ja. Det blir spennende å se fargene. Og veldig fin marker. Jeg gleder meg til jeg kan begynne å bruke disse markerene, for de var jo bra, du skjønner. Ja. Da skal vi se opp hvordan det er. I den 17. tredje søndag i advent. Da-da! Ja, der er brudekjole og morgenen når hun står opp igjen. Og har nattkjole på seg. Men han var veldig sånn... Så... Men han spiller vel veldig egentlig på brudekjolen hennes. Lyset med litt broderi på. Ja, det var jo en helt fantastisk fin farge da. Jeg skal bytte litt lyset her, så skal vi se om vi får en litt mer den antlige fargen. Nå ble det veldig mye dingeldang. Og det er som sagt ikke nok flatterende farge for meg. Her er vel fargen egentlig ganske bra. Han er veldig lys og fin da. Med broderifargene på en måte. Og litt sånn i kjolen til. Og han er sånn kremfarger den kjolen hennes. Brudekjolen hennes. Og litt glummig og... Det er jo masse som skjer rundt akkurat det der at hun får avslag fra ham, fordi at de reiser jo bare hjem igjen, og hun reiser rett på rommet sitt og legger seg i sengen og griner og har felt. Men samtidig så prøver faren og alle tjenere og alt sånt til oss å fjerne alle tingene som er... Altså så kan minne om bryllup på en måte da. Så om kvelden vil hun ikke ned og spise. Og de skal ikke spise bryllupsmaten som jeg lager til bryllupslunchen eller noe sånt. Fordi at det skal ikke minne hun om noe. Men hun vil jo ikke ned og spise anyway da. Så om morgenen som sagt så er det så mye takk jo at hun faktisk står opp. Og ikke skal ligge og synes seg selv mer. Men hun synes jo allikevel synes seg selv, fordi at hun har ikke noe, nå er bare en gammel peppermøy. Det er bare det hun blir. Ja. Utrolig fin farge da. Og så lys nå. Nå har vi jo hatt så masse kind of mørke farger litt. Men det er jo det som er så fint med Downton Abbey, at hele serien, at det er så mye varme farger, varme stunder også, ikke minst folket imellom. Så er det mye varme kjærlighet ut og går i den familien. Men så har du jo Homeria og Edith for eksempel, så ikke er noe veldig greie med. Men som sagt, hun vokser litt og er det etter hvert. Så, og selvfølgelig, det er jo syndig også å bli forlatt med alt det der, herregud. Og alle syns jo syndig også. Men så er det en av tjenerne også. Han er vel en sånn footman, som de kaller det, sånn påkleder eller lakai. Heter det vel kanskje på norsk, godt norsk. Og han sier jo det egentlig når de sitter, tjener han, de får jo en del av maten så de kan spise bryllupsmaten som ikke skal vises oppe. Så får jo de en del av den maten så de kan spise den. Og for det første så er jo han her litt grann misfornøyd med at ja, de får jo bare sånn kreps og sånne ting. Han ville hatt ost og sånn liksom. Men det er jo den flotte maten. Men han er likevel ikke fornøyd. Men det, han sier jo at han synes egentlig ikke det gjorde så veldig mye om hun Edith ble forlatt. Fordi at hun er en fin, flotte dame. Og han
Jeg lurer på om han var en jarl. Var ikke, han var altfor gammel for å egentlig, og sånt, så han var bare en gammel knark, så Edith kan gjøre det bedre, for hun er fin dame, sier han liksom. Og da sier han, Mr. Carson, at du får ikke omtale, selv om han på en måte fortjener det, så får ikke du omtale noen av herskapet, eller vennene til herskapet på den måten der, sier han. Og da er hun, Hun sier at, jo, det er helt riktig. Han er en gammel tosk, liksom. Som gikk ifra henne. Så, men, vakker, vakker farge, så alle de andre fargene. Så har du fortsatt ikke vært inne og sett på Ladybug, så må du inn og se. Det er jo... kjøper bare den dutten der. Jeg lurer på hvor mange ganger jeg må ha farget hvert enkelt sånt hespe på en måte for å få det til. Og jeg tror jeg har solgt ganske mange julekalenderer. Det er ikke bare en julekalender, liksom. Tenk alt det arbeidet hun har lagt ned i alt dette her. Utrolig flott. Det var det for i dag. Nå har jeg egentlig tatt det veldig masse. Jeg skal legge, som sagt, på enden her, så skal jeg legge litt om været i dag og hvordan det var ute. Og nå ser jeg rett bort i naboen. Han... tror jeg driver å rydde, eller hva? Men det ble veldig sånn blikkbang for meg. Ja, men i hvert fall, ta vare på deg da rundt deg. Kos deg resten av dagen, kvelden, med hva du skal nå gjøre. Så håper jeg at bjellene mine ikke har vært alt for mye forstyrrende flyt. Kanskje pente meg i morgen også. Vi får se. Hei så lenge.